Så derfor, Jon Lilletun, setet ditt, og vi skal da forsøke å illustrere en videokonferanse. Vår venn Bonnevik er tilgjengelig i dag, så vi har fått en stand-in. Og han heter Robert Helland Olsen. Og selv om jeg hadde på en måte lagt et grunn et lite manus, så har de egentlig stått nærheter til å gjøre hva de vil. Så vi får se hvordan vi får det til. Noe av hensikten er jo også ikke bare å vise bilder av folk, men se hvordan man eventuelt kan få opp konkrete tegninger og bilder, og sånn sett beskrive hva man mener. Hei, Jon, kan du høre meg? Ja da, det går veldig bra. Jeg bare lurer på, jeg er blitt så... Liksom, jeg er jo klar over at jeg vanligvis lyser, men nå lyste det veldig her på den skjermen jeg har. Jeg vet ikke om det gjør det der også, men det er vel en sidedel av teknologien som vi får ta med. Er det samme på den skjermen at liksom, du ser det der, ikke det? På skjorta min der, så det, kommer ikke på den. Jo, jeg håper i høyre hjørne der. Men Jon, du ser hvem det er? At nå... Du ser at det er sjefen som har tag i deg nå. Ja da, så jeg skal være veldig seriøs nå. Ja. Ja, men du, også, det er noe med den teknologien som gjør at du står så tynn ut. Ja. Jo, jeg er veldig takknemlig for det, for du pleier jo å si det, statsminister, at skal jeg være med på bilder, så må du bruke ekstra vidvinkel, så jeg forstår jo godt at du har anskaffet her teknologi som da minsker det problemet. Ja. Men det er oppretten. Er du på sol og sommer, mens vi sitter her og jobber? Jeg regner med at du har blitt fortalt at du er rett inne i statsrådet nå. Ja da, jeg er blitt fortalt det, så det går greit. Jeg er på Heathrow og venter på fly til Singapore. Og såpass det. Jeg har i grunnen, vi har en portrettdag som vi måtte holde inn på. Og en av de er du sikkert litt lei på, altså, men er du forberedt på å ta en litt dårlig nyhet nå med en gang? Ja, da, du vet, vi må ta... Er det greit, liksom godt å ta de fra begynnelsen? Men du har sikkert spurt meg i dag, da de siste. Det har vært et forslag fra en politiker om å klone det. Ja. Og regjeringen har tatt beslutning om at jeg vil ikke gjøre det. Sier du det, altså? Dere mener at jeg er såpass brei at jeg kan klare meg uten kloning? Nei, men jeg er takknemlig for det at ikke dere vil klone meg. Jeg er jo skeptisk til den teknologien. Det var et forslag faktisk, for jeg tror det var langt som forslag at vi skulle ta kontakt med en kone, men vi har ikke gjort det, altså. Ja, det hadde jo vært spennende, hva hun sa. Men til saken, Jonny, nå sitter du og diskuterer dette med kompetanse, IT og IKT og ledelse og disse tingene, som vi har pratet om mange ganger før, og jeg er interessert i å vise deg litt om noen vanskelige bort fra Agder, og du kjenner jo Agder miljøet godt, og at du gir en respons på noen tanker jeg har der. Er du forberedt på det, eller er du i sommervarmen og ferie temperaturen nå? Nei, det går bra. Det går bra. Ja. Du vet jo veldig godt, men Lars Bonheim har hatt et innlegg her nå på dette møtet, om det spennende sitt i miljøet på Sørlandet. Og jeg har lyst til å vise deg kraft av det som de nå har valgt å kalle den, eller hører, sydspissen. Og ja, der har du det kastet, ser du det, Jon? Ja da. Det... Og det som er poenget med den identiteten, den prøver å fortelle noe på sydspissen, er å fokusere på kompetanse og kompetanseintensive forskningsmiljøer og næringsmiljøer som er kompetanseintensive. Altså, det er identiteten på denne landsdelen. Og du kjenner selvfølgelig til området i Arendal, som har masse aktiviteter, nå ser du det inntekt der oppe. Grimstad, som vi har vært på befaring for bare for et par dager siden, og vi kjørte jo forbi Eriksson-bygget sammen med der, og vi kjørte forbi Telenor-lokalisering, vi kjørte forbi denne nye kunnskapsparken, eller FoU-parken, og ikke minst høyskolens anlegg, for det er kolossalt godt anlegg der nå. Mm. Og så har jeg lyst til å viderebringe opplysninger som jeg har fått nå om Kristiansand, og den kunnskapsparken som er i ferd med å bli lokalisert, sammen med Gimlemoen-utbyggingen, som du kanskje vet om. Ja da. Også er det noen kollegaer der her som vil høre dine ord om dette miljøet her. Kan du bekrefte at det er et oppegående og spennende miljø, Jon?
Ja da, det kan jeg bekrefte, vet du. Og jeg synes jo det, statsminister, det er bra at besøk på Sørlandet. Du var jo nede og så på Peer Gynt, og det er bra at det har inspirert deg til å skjønne at vi kombinerer kultur og kompetanse på en god måte her nede. Det som er realiteten er jo at vi har hatt tidligere sterk høgskole med basis da i disse tre byene. Vi har hatt et næringsliv som har vært sterkt på IKT, og vi har hatt et sterkt regionalt forskningsinstitutt, samtidig som Telenor har vært nok så lenge her nede. Men det som har skjedd tidligere er jo at en har veldig ofte putlet på hver for seg. Og nå har en på en måte til de grader klart å se at en dreg bedre i sammen. Så en trodde jo lenge at på en måte skillelinjen i Midtøsten og gjennom Jerusalem var mye vanskelig, at grensa i Agder, fylkesgrensa i Agder var mye verre enn demarkasjonslinjen i Midtøsten. Men det er på en måte motbevist til de grader gjennom det samarbeidet som nå har skjedd. Videre så er det jo et av landets mest internasjonale miljø, og derfor så er det på en måte absolutt konkurransedyktig med hva miljø som helst i landet. Og det er jo ikke for ingenting at når høgskolene og universitetene i samarbeid med KUF skulle bestemme hva henne på en måte en skulle legge ledelsen av det nye nettverksuniversitetet, så var det Agder. Og når en skulle se på det med og utvikling av ledelse i skolen, så har Agder fått en sentral rolle. Og dette her er jo, Agder får jo aldri noe for det at det er sol der nede, og for det at en er snille, for en har jo vanligvis vært snille på Agder. En må være minst like god og helst litt bedre. Der har han dette felles med kvinnen, han blir ikke leder hvis ikke han er litt bedre enn mennene, og Agder har alltid måtte ha vært litt bedre. Ja. Det er for mye da. Altså, det er som vanlig, hvis du er en komfort, når du klapper over, så er det vanskelig å stoppe. Ja. Men, ja, da, du klager jo over det. Det er kollegaer her som gjerne vil høre litt om dine synspunkter på dette med samvirke, næringsliv, høyskolemiljø, og dette med på en måte å få det ut i mer regionale satsingsområder, litt mer generelt nå. Altså, du vet jo, som vi vet, at det blir en vanskelig sak dette med IT Fornebu. Og hvordan kan vi få til de regionale oppbyggingsmiljøene samtidig som vi får til IT Fornebu? Ja, det er klart at i utgangspunktet så ville jo vi helst at vi skulle ha brukt de eksisterende miljøene og bygd ut de og satsa 100% på de. Flertallet i Stortinget har jo allikevel da, som vi vet, bestemt at vi skal gjøre begge deler. Og da er det nå viktig at vi utnytter den fordelen som en har med et miljø som allerede er utviklet. Det er ikke tvil om at IT Fornebu, de kommer til å ha veldig gode samarbeidsavtaler med kjente internasjonale universitet. Sånn sett blir de svært konkurransedyktige. Men de er dog, det er ikke det samme å ha kunnskap om Massachusetts og ha kunnskap om både Agderbyen, Norge og den historien som vi har. Så det vi må gjøre er å sørge for at vi er minst like gode teknologisk, kompetansemessig. Og da tror jeg at både Agder og andre regioner i landet kan konkurrere. Så vi må oppfylle det Stortinget har sagt med å lage et seriøst senter på Fornebu. Men vi må ha en dimensjon på det, og vi må ha en form på det som gjør at ikke det knekker de andre miljøene. Men jeg tror vi konkurransemessig står sterkt, jeg. Så hvis bare nå vi gir fridom nok til institusjonene og til personene som jobber i disse miljøene, så skal dette gå bra. Og det siste tilskuddet, kan jeg få si en ting til? Det siste tilskuddet nå, det er et nytt datauniversitet. De har nok, det er en stiftelse, eller det er aksjeselskap, rettere sagt. De har tiltatt seg dette her med dette navnet da, med universitet. Der er de litt foran landsdelen for øvrig, for det skal jo bli flere universitet her, men det kommer vi jo tilbake til, som du vet. Men det som de nå har gjort er jo at
de har laget, de har sett på, det er 3 måneder i året, så er det ledige lokaler, ledige maskiner, ledig infrastruktur, og folk som synes det er alt for lenge ved vekk fra undervisning i 3 måneder. Så nå vil en da komme til å sette i gang virksomhet her, slik at folk fra hele landet kan, ja, så har han gjort en ting til. Det andre er at den har 2 sterke miljø, et IKT-miljø og et pedagogisk miljø og et ledelsesmiljø. Og her er det altså da at den har gjort, slått det sammen til et fag, og så blir det da IKT og ledelse, og det er også vekttalsgivende. Der har jeg, det har svevet veldig mange tall i lufta her. Noen mener en skal ha opp i 30 000 studenter i året. Jeg tror vel kanskje at 1000 til 2000 som en 5-årsprosjekt vil være veldig bra. Men det er et flott tilskudd som kommer der nede nå. Men Jon, jeg har lyst til å vise en skisse av det jeg har fått presentert som Campus, Campus Grimstad. Her har du en skisse over aktivitetene her i Grimstad har jeg blitt fortalt. Og jeg vet ikke om særlig mer spennende miljø enn det som er spennende å oppstå her nå. Og hvis jeg kan vise det høyskole- og lokalisering her oppe, for at du tar med deg det, stor utbygging og en utvikling i den skolen der som er spennende, det vet du. Så er det bygd et nytt bygg for Eriksson, som er kolossalt spennende i dette miljøet. Der ser du den du merker av. FoU-bygg blir merket av nå. Masse forskning og nyskapning og aktivitet i næringslivssammenheng der oppe. Så er det lagt en nytt veksthus, en type veksthussenter, som blir merket av der nå. Og så er Telenor og andre markert i denne bygningen her, med flere. Og så er det et kurs- og konferansesenter som nå blir markert der. Den campusen her, Jon, den har jeg blitt imponert over, og har blitt fortalt om den. Og det støtter vel opp om det bildet som du gir nå, om at det skjer virkelig ting i Grimstad. Ja, først så må jeg jo si at jeg er veldig imponert over dine tekniske ferdigheter nå, for du pleier jo å ha et nivå på linje med meg når det gjelder IKT, så jeg er veldig forskrekket hvordan du klarte nå å syne dette her med denne fila. Men for øvrig så vil jeg si at denne skissa gir jo ikke full rettferdighet til hvor bra det er. For det er et, for det første så er det svært vakkert, for det andre så er det funksjonelt, for det andre så er det så nærme hverandre alt dette her, at det ikke er tvil om at det kan utvikle et svært godt samarbeid. Så jeg tror du skal lete lenge etter du finner et veksthusmiljø som dette her, så jeg er overbevist om at sydspissen, den kommer til å bli spiss for noen hver. Godt, okay, Jon. Men du, Jon, nå har jeg koblet ut våre andre kollegaer her fra nettet. Nå er det bare oss to, og jeg har et, bare helt ærlig, så har jeg tenkt på en liten deal her. Altså, hvis du reklamerer ofte om at du har god kontakt til de høyere master, men hvis du også har god kontakt til... Jeg er jo kirkeminister, må huske det. Ja, men jeg har aldri fått inn forbindelse med sånn ordentlig god som du skryter at du har fått inn, men hvis du har god forbindelse til start, så er jeg interessert i en deal med deg når det gjelder... mitt forslag er rett og slett at du prater med start og garanterer at de ikke slår mål i en 5-årsperiode, så skal jeg gjøre hva jeg kan for dette området her i Grimstad. Ja, det kjøper jeg over bordet. Det er helt greit. Ok. Takk skal du ha. God ferie videre. Takk. Det var jo, takk skal du ha, Jon, det var veldig bra. Det man da ser, det er i hvert fall at teknologien er kommet så langt at det er ikke noe problem å kjøre videokonferanser hvor man ser hverandre godt. Vi så deg her, og man kan flette inn veldig mange mennesker og på den måten få en høyere effektivitet i stedet for å måtte reise alt for ofte. Det andre som man så, det var, er jo at applikasjonen, muligheten man har, ved å vise tilleggsapplikasjoner, den er veldig fremvoksende. Og jeg kan også nevne at en relativt kjent konsernsjef i Tandberg, Oppsal, han ringte meg fordi at, og fortalte litt om hvor langt man egentlig er kommet. Og nå har høyskolen et veldig godt utstyr, og de driver jo aktivt med det. Men vi kunne nå ha koblet det opp, og vi kunne kanskje fått Bondevik og så videre, men det var mer en illustrasjon på hva man kan gjøre. Det som vi i hvert fall har opplevd, det er jo at det krever, det fikk man også illustrert her, en litt spesiell
teknikk. Fordi at prater man for fort, beveger man seg så fort, så blir det vanskelig. Og det gikk veldig, altså vi hørte jo deg, jeg vet ikke hvordan de hadde det der oppe, men du hørte at det kunne være av og til litt problemer med lyden, men det gikk fint. Og det var også litt hensiktsfullt å vise, fordi at det viser nettopp at man ikke bare må lære seg til å bryte barrieren i å ta det i bruk rent teknologisk, men man altså på en måte lære seg en ny form for pedagogikk i å kunne utnytte det maksimalt. Så hjertelig tusen takk, og jeg håper at det ga en illustrasjon i hvert fall på noe av de utfordringer man har som næringslivsleder og for å gi og ta i bruk ny teknologi. Vi vet også at man skal ikke så veldig mye over 30-tallet på folk før man opplever barriere i å ta i bruk ny teknologi. Og det som nok disse sivilingeniørstudentene opplevde som spesielt positivt, det var at topp næringslivsleder egentlig ikke var flau for å si at dette trenger vi mer trening i. Vi er for dårlige, vi må lære oss til å bruke informasjonskommunikasjonsteknologi bedre. Og de ga aldri noe inntrykk av at de var så flau at ikke de ville snakke eller gi informasjon. De sa rett ut at dette må vi gjøre. Og det var veldig gledelig. Jeg tror vi avslutter seansen her nede, fordi vi ligger omtrent akkurat på tid. Og det synes jeg var veldig bra. Det som gjenstår er en lunsj da oppe i lærerkantina i tredje etasje. Jeg hadde tenkt å si litt i tilknytning til det her, men det kan jeg tror du kanskje vil sitte der oppe. Jeg kan si det der oppe. Nei, men det er greit. Ja, nei, det kan jeg gjerne gjøre. Det styrer du, for jeg hadde et par ting jeg hadde lyst til å si. Ja. Nei, men da føler jeg at det er vi først er i støtet her, så vil jeg få lov til å gjøre det. Hva forklarer det? Altså, ja, nei, men det er helt greit. Ja. Jeg ser jo at det skal klippes her, og det skal jeg straks gjøre, men det var noen ting jeg hadde lyst til å si, for jeg er ganske imponert. Først så må jeg jo si at det er jo moro å høre at Agderforskning, der Harald Furre, når han innleder, så skal han ha tema treenighet. Jeg må jo si det at jeg er jo takknemlig selvfølgelig, jeg tar så mye hensyn til kirkeministeren at jeg legger opp sånne temaer. Og det ble sagt at det var kreativt med et miljø en hadde fått til her, at en ikke alle tenkte likt. Og det er jo et godt gammelt ord som sier at en alle tenker likt, det er ikke noen som tenker særlig mye. Og det tror jeg er helt rett. Derfor så har det både næringslivet og skolen, ikke minst, trenger absolutt at den får brynt seg på hverandre. Og det er jo interessant, Alf Holmelin, å høre når du innleder veldig spennende her, hvordan du med din bakgrunn på en måte til de grader ser hvordan du skal utnytte markedet og få markedet til å fungere. Vi har jo truffet hverandre i den andre sammenhengen, og det, jeg synes det er profesjonelt og interessant. Jeg synes det er jo veldig kjekt at dere har klart dette her på et år. For det var jo oppe, som en sa, da på den konferansen i fjor. Og jeg hadde noen refleksjoner rundt det. Mye av det jeg hadde tenkt å si, det er sagt av andre innledere, og dette her med at dette går veldig godt inn i helheten på høgskolen, og at høgskolen har fått andre oppgaver i tillegg. Men når dere har utviklet dette her, så det er klart at all kompetansen som har funnet her, den har vært viktig. Men det er en ting til som har vært tryggelig viktig, og det er på en måte at det finnes noen entreprenører. Og da har jeg lyst til å si at Alf Henning Olsen, han er en av dem. Og jeg tror det er noe av det som vi må utvikle videre, og oppmuntre entreprenørene. Egentlig så skulle en tro at dere som har jobbet med dette her var sunnmøringer, og ikke jeg det. For det er på en måte at når dere stod litt fast, så gjorde dere rom til aksjeselskap, og når det var litt vanskelig, så gikk du selv inn i den meste aksjekapitalen. Jeg må si det at da vil jeg noe, og da er det entreprenørskap på sitt beste. Jeg tror at i Norge så har vi bygd et fantastisk godt velferdssamfunn, og mange skal ha ros for det i etterkrigstida. Men vi har utdannet folk til det offentlige, der skulle de bli arbeidstakere. Og vi har utdannet folk til de store bedriftene i næringslivet, der skulle de bli arbeidstakere.
Og så har vi på en måte ikke inspirert til entreprenørskap, at det faktisk går an å skape sin egen arbeidsplass. Og det er det på en måte nå vi må begynne å prøve å få til. Og det er dette her et veldig godt eksempel på. Men det er jo grunnen nå til at fem statsråder gikk sammen for å lage dette prosjektet i grunnskolen, videregående skole, om entreprenørskap. Som er mange ting, elevbedrifter, ungdomsbedrifter, partnerskapsavtaler med NHO. Hele det feltet prøver vi nå å utvikle videre, og det blir fryktelig viktig å få til. Så hadde jeg også lyst til å si noe i forhold til denne her raske utviklingen som skjer. Det er opplagt når vi ser på en måte teknologien her, så har en brøt inn Agder-grensen, det er jo viktig. Men det er klart at dette her er et internasjonalt spørsmål. Alf Holmli sa helt rett at nå skal IT Fornebu, vi har allerede samarbeidsavtaler med ganske gode universitet. Det skal vi konkurrere med, det er greit det. Det er slik det blir. Men det betyr at vi må også kombinere og ta vare på vår kultur og historie med å være internasjonale i måten å legge opp ting på. Det er jo også grunnen til den merkelige debatten vi har hatt siste døgnet om at hvor NSU av alle mener at jeg har gjort noe veldig gale når jeg har, sammen med 38 andre undervisningsministre, skrevet under på at vi skal samarbeide for å finne et felles godkjenningssystem og et felles tenkning i høyere utdanning. For det er jo et paradoks at når vi da har utenlandske studenter i Norge, så legger vi opp masterprogram for dem. Fordi at de kan ikke gå inn i våre program, for da kan ikke de bruke det når de kommer hjem igjen, for det passer ikke med tidsepokene og så videre, måten det er organisert på. Det er klart at når vi blir så internasjonale som det er synt her, så må en tenke annerledes. Men så må vi finne vår måte å gjøre det på, innenfor dette her mangfoldet. Men vi er nødde til å internasjonalisere oss nå. Og da er det igjen spennende. Den første høyskolen som søkte, den første som fikk godkjent forsøk i masterstudiet, det er også høgskolen i Agder, og jeg fikk akkurat nå invitasjon til å komme der neste veke, det tror jeg ikke jeg får til. Men da setter den altså i gang det. Det er fire høgskoler som har fått mulighet for forsøk der nå, til dess at Mjøsutvalget er ferdig, og vi ser hvordan vi skal gjøre dette her videre. Men igjen så er en i front i Agder, og det er bra. Så ble en ikke helt først når det gjelder doktorgrad, da er Stavanger et lite hestehode på beina foran. Men det er helt klart at i løpet av ganske kort tid, så er jeg overbevist om at Agder nå er på plass i forhold til det. Da bygger en stein på stein. Og så da er det, når vi har denne fantastiske infrastrukturen, og det næringslivet vi har, så er det at vi trenger også disse her supplementene. Dette markedet blir ganske åpent, og det er helt greit. Men det vil jo være en tragedie hvis på en måte vi kobler ut det fenomenale forskningsbaserte systemet som vi har i dette her landet. Og bare får sånne knoppskyting av andre typer kompetansebedrifter som på litt for lettvint grunnlag selger det. Da et samarbeid da, her at høgskolen kan tjene penger på at andre gir kompetanse som trengs, er jo en glimrende kombinasjon. Et samarbeid mellom privat tiltakslyst og det offentlige infrastrukturen som ligger der, det er en glimrende måte å bruke de fellespengene som vi har. Og det er også noe som vi må fortsette med. Så jeg synes at det har sporet i seg til veldig mye dette her. For her er et eksempel på noe som er gjort, og det kan gjøres mange flere slike. I fjor snakket vi om, og det har vi snakket om ofte, hvordan skal vi fort nok få nok IKT-kompetanse. Det skulle de ikke bruke, det tror jeg nok er rett, men nå er det det som er mitt begrepet. Men du sa, Alf-Henrik, det var 95% som ikke skjønte det. Hva begrep bruker dere nå det? Nei, altså IT skjønte de, data skjønner de, men du spurte hva betyr IKT, så var det 95% sa. Og da er det klart at det var jo kanskje unødvendig hele endringen som ble gjort en gang. IT var vel greit nok, men det er en annen diskusjon, det skal jeg ikke si noe om. Men denne her, det er ikke sånn at alle kan bli kandidater. En trenger ikke bare kandidater inni dette her systemet. En trenger alt fra den som har hatt det som spesialisering og fått fagbrev på videregående skole, til kandidaten, men også den som supplerer kompetansen sin via opplegg
som dette her. Og her er det jo da at næringslivet virkelig også kan komme opp og stå. For det er klart at mange av de sliter med å få kjøpt inn den nødvendige kompetansen, for det er ikke utdannet nok folk. Og her kan en da raskt få en tilfredsstillende kompetanse til at det kan gå. Derfor, summen av dette her er kjempebra. Agderposten hadde en veldig spennende overskrift når dere hadde pressekonferansen deres. Hva var det det sto? Det sto... I sommersol, ikke synder i sommersol, men datakompetanse i sommersol. Noenlunde det var det som var overskriften. Og det er jo klart at Agder her har en markedsmessig tenkt et forse framfor de aller fleste i dette landet. Og da også kan en utnytte den. Så glemte jeg en ting. Jeg skulle helse så masse fra Lars Bonheim. Det er helt sant som ble sagt, at han er veldig imponert over denne her miljøet som finnes på Agder. Og jeg er veldig imponert over SND i dette sammenhengen. Det må jeg si. Det at de så mulighetene som lå her, og at de gikk inn i begge disse her, med begge disse summene, det vil jeg si var glimrende, altså. Det er også nytenkning og vilje til at når de ser noen vil satse, så gikk de inn. Så der er SND eksempel på at det er ikke alltid slik at ikke disse her offentlige tiltakene er villige å tenke nytt. Men jeg tror det som skal til er, hvis de skal gjøre det, så er det at det finnes noen som ikke er A4. For det er ikke tvil om at vi har et problem i det offentlige. At vi skal ha en likebehandling av alt, og det er jo i utgangspunktet bra. Men der er det ofte også at entreprenøren ikke alltid har det helt lett innenfor dette likebehandlingssystemet. Derfor må vi ha en toleranse i forhold til å framelske en del uregelmessige verv. Derfor skal vi være glad for at vi har folk som Alf Henning Olsen. Men det ville vi ille om alle var slik. Så gratulerer jeg deg i dag og universitetet, og så skal jeg da gjennom en enorm test her. Hvordan skal jeg gjøre dette her da? Det vi tenkte på, i stedet for å klippe verk som gjør klippe, så trykker Jon på den musa, og dermed så åpner vi websiden på Datauniversitetet. Det er jo en grei måte å åpne ting på. Hvorfor sier de ikke det? Der kom det. Der gjorde det. Ja! Ja, nå var jeg lett av glad. Gratulerer. Takk skal du ha.